Slapp av, jeg skal ikke mase. Jeg bare... Bare gi deg den her. Unnskyld. Unnskyld. Den har vi kjøpt i Skimla. Ja, jeg husker det. Savner du sol og mamma? Bruker ikke sånt lenger, da. Nei, jeg vet det, men jeg tenkte kanskje vi har den allikevel. Takk. Jeg skal bare si en ting, og så kan du... Så kan du gå. Er faren din? Uansett om du liker det eller ikke, da... Det er min jobb å beskytte deg. Så ikke gjør noe dumt. Ikke signere noen kontrakter, bare... Bare vær forsiktig. Kan du love meg det? Ja. Ja da. Du, jeg... Bare tilfelle.